kampen da. Yes. Ja, jeg synes jo at vi fikk jo gjennomført en god kamp. Vi begynte jo veldig bra, men fikk inn i trynet ganske tidlig da, sånn sett. Men så heldig vi opp jo til skåret to mål, nei, tre mål før pause, og så andre måske kjørte vi fullstendig over dem. Men jeg fikk jo en utvist da. Yes.